Han er jo ikke min, så mye mindre. Han. Nei da. Han er ikke mindre. Han er omtrent. Felix! Det der var gøy. Ja. Jeg tror hvor sliten han skal være. Ja. Jeg trodde jo at han skulle, for jeg var i byen i går. Ja. Og jeg trodde jo at han skulle være kjempesliten. Men det var han ikke. Nei. Nei, vi var jo, var du lenge og gikk med han da? Nei, en 20 minutter, en halvtime, så det var ikke så lenge. Det er grenser hvor mange ganger. Hvor fin! Hva kom grenser? Mange ganger man også må gå i alle skogen. Ja, sant. Hei, Felix, hvor fin gutt!